Hjertelig velkommen på konsert med Hans Majestet Kongens Gardes musikkorps. Hører dere meg bak der? Ja. Det bra. Nå skinner sola snart. Dette lille haglet, det var dessverre ikke velkommen, men nå det bra. Dette blir bra oss. Vi skal spille en avdeling for dere her først, med varm, god musikk. Og så skal vi spille sammen med de små. Vi må bare fortelle dere, det ganske stas å være på Nesodden. Og så har ikke vært på mange år, og så har planlagt dette her og håpet på det, og nå har vi fått det til. Så takk for at dere stiller opp. Og så hadde vi nå etter verdens beste middag. Faktisk, det skal kjøkkenet her ha skinkestek med dessert. Og det er ikke gardemusikken vant til. For ofte så er det nemlig lapskaus, eller enda verre, litt sånn ris på ene siden av papptallerken, og så litt sånn kjøttsaus, og så noe halvkalde grønnsaker. Men her var det først skinkesteik, kjempegodt. Så tusen takk! Så kommer vi ned i kroppholdet, og så ser verdens to søteste små jenter. Og så ser de på meg, så sier de, er du kongen? Tusen takk for at dere kom på Nesodden. Vi skal åpne med Gardens kjenningsmarsj, eller bataljonsmarsj, komponert av en tidligere kollega, nå avdød, Ole Vam. Han hadde ikke så god fantasi, så han kallet han rett og slett for gardemarsj. God dag! Mitt navn er Ferdinand Støenvangen, og jeg kommer fra Toten. Det er høflig å presentere seg selv når vi er ute og spiller for så mye godt folk, og det har vi tenkt å gjøre på følgende måte. Ladies and gentlemen,
I present His Majesty, the King's Guard Band of 2017! Thank you.
Thank you.
hjertelig takk. Held dere ut I vårværet. Jeg må innrømme at jeg har lastet ned Notodden. Nesodden på yr.no den vi kører. Det har jeg ikke gjort før. Beklager, men nå har jeg gjort det. Og de fantastisk gode til å spå, for de har spådd fint vær som det vart. Hos gardemusikken, hos soldater. Dette fint vær for oss. Dette her holder I massevis, og jeg håper at dere ikke går rett før å se ferdig med hele dagen. Nå har jeg presentert hovedkorpset. Nå skal jeg presentere signalkorpset. Begge de to korpsene sammen utgjør Hans Majestet Kongens Gardes musikkorps. Signalkorpset skal åpne med et stykke, en tradisjonell signalmarsj, som de her bruker på Karl Johan på vaktparader. Den her for Årflåts honnørmarsj. Vær så god. Majestet Kongens Gardes Musikkorps 2017. Jeg har logget to program for denne dagen her, dere. Et program som hun skal spille, og så et hvis det ble over 20 grader. Det utgår. Altså, jeg har noen stykker som også, men vi spiller noe annet I stedet som krever litt varmere. For å yte komponisten I rettferdighet. Hun skal bevege oss østover. I 2011 så var gardemusikken invitert til Russland. På tattoo på den røde plass. Det var ganske enestående. Og det var kjempemoro, for at da var det veldig god politisk klima mellom Norge og Russland. Og så ble mottatt som konger, for eksempel, som var en sliten musikkmajor, kom fra flyet, denne I grønn uniform, og med trillebaggen kom med på flyplassen I Moskva. Og så kom det en russisk offisere med sånne sar-kostymer, har jeg ikke sett det? Med sånne høye lærstøvler. Hvor det med høye sånne benløft. Eller tollerne, tenkte jeg. Og han gikk opp I rett, så opp I taket og ønsket meg velkommen til Russland på russisk. Det var ganske flott, men jeg sto vel litt sånn sliten etter flyturen også. Så jeg sa thank you på engelsk. Og så hadde jeg en strålende opplevelse der. For meg personlig for gardemusikken så topper jeg seg noe som ble invitert inn til det statlige russiske tv-selskapet. Det var 4 sikkerhetssjekker før vi kom inn I studio. Og dit var vi invitert for å spille det vi skal gjøre for dere nå. På tattooen så gjorde vi nemlig en russisk helligdom. En russisk marsj som heter farvel til en slavisk kvinne. Og for russere så betyr den marsjen veldig mye. For I tradisjon så den bygget på en sang der de russiske mødrene og døtrene står igjen på perrongen og vinker menn og sønner av gårde I krigen. Den betyr veldig mye for russere, og det var ganske rørende når vi fikk lov til å spille den på TV. Hvordan det for dere her også? Og da synger hun selvsagt på russisk.
Tusen takk. De hjemlige forhold. Europamesterskapet i håndball på Lillehammer i 2008? 9? Hvem som var det? Vi var der, Emil Hux, ikke hvilket år det var. Signalkorpset skal spille en fanfare som dømmersinstruktør Sverre Kaspersen skrev i den anledning. Den heter da for EM-fanfare. Nå på Lillehammer. Fredeligere forhold. Vær så god. Noe som dere skal få, et musikkstykke som dere skal få høre oppåt når vi skal gå drill etterpå. Men vi skal spille et stykke sin herlighet. Det er tre irske folketoner som en mann som heter Peter Graham har sydd sammen til et stykke som heter for Gale Force. Gallisk styrke, eller noe sånt. Ikke gallisk, men Gale, en gaeler. En menneske fra Irland. Flott musikk, morsom musikk. Og da skal du blant annet få høre en ung bergenser, Thomas Marøy, på kornett. Så bare gled deg til det. Først, alle sammen i Gale Force. Thank you.
Og musiker, vi sier at vi spiller ikke mer, men jeg ganske imponert over mine unge klarinettister og fløytist inne, som spiller dette her i 4 varmegrader. En ekstra applaus takk for det, så det. Nå begynner moro. Vi skal spille et stykke som egentlig fra 30-tallet. Da heter stykket for Sing, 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 med den kjente amerikanske jazzklarinettisten Benny Goodman. Her låta i et litt grann opp, ikke opphoppet, men litt grann mer moderne. Og da har han selv, Goodwin, han har bøyd verbet, så da har han sing, sang, sung. Legger dere hva dere vil. Det er i hvert fall Myrbakk på klarinett her, Ragnhild Myrbakk fra Mo i Nord-Norge. For hun heter her absolutt en badedag. Nå kan du ha tatt det så varmt opp. Her kommer Sing Sang Sung. Jeg tenker mye tid til, så jeg prøver å være litt morosomt. Jeg skal ikke sitere de kongelige. Dette har ikke jeg opplevd. Det var kong Olav som uttalte det en gang at til en militærmusiker som hadde fått medalje, det var Erik Kvebeck, som har jobbet med Torshov musikkskolekorps. Han fikk da kongens fortjeneste medalje og var oppe hos kongen og skulle takke for medaljen. Og Erik fortalte dette selv, han syntes det var kjempehyggelig, for han var litt nervøs og skulle oppdere. Og så kommer han da, og så sier, så lukket dypt, og som en skal når han kommer inn hos kongen. Erik var i full paradeuniform. Og så sier Erik beskjeden til at, deres majestet, du vet trolig ikke hvem jeg er. Og da sa kong Olav, Kvebeck, jeg har fulgt deg siden du var ung mann, jeg vet du sånn. Og sendte deg på slåsplassen hver uke. Og det var veldig morsomt. Jeg følte meg på Kvebeck sin og begynte i stabsmusikken og alle år før han spilte bariton det. Og det som var morsomt, hvis dere ser at hun sliter litt med blaffrende noter her, så sa kong Olav at det morsomste han visste,
når han stod på vinduet sitt for den gang vi spilte Forsvarets Startmusikkorps. Konsert hver dag for Kong Olav. Når Kong Olav stod og drakk te etter å spise lunsj, så hadde Startmusikken konsert utenfor vinduet. Jeg har selv dirigert der mange ganger, og kongen snudde seg og bukket innenfor vinduet hver gang. I hvert fall så sa Kong Olav følgende ved Kvebek. Nei, jeg følte meg. Det morsomte jeg visste, når jeg stod oppe der, det når det kom vindkast og tok notene til musikerne, og blåste bortover Slottsparken, der Slottsplassen, og så gardistene prøvde fortvila på en verdig måte å plukke opp igjen noten. Da stod Kong Olav opp i vinduet og lo. Det synes jeg er morsomt. Det skal helst ikke skje da med Ark. Nå kommer Sing Sang Sung og Ragnhild Myrbakk med damer.
presidenten der, så han likte faktisk når det vindkastet kom på slutten der. Roppen han likte ellers, og Kong Olav han var glad i musikk. Men som en uttalte, han var Norske Komponistforeningens høye beskytter. Og Komponistforeningen i Norge på 60-tallet, det var en meget elevert forsamling, som da var mest på det mest pling-plong-musikk, som mange vil si her. Og så hadde de årsmøtene på Akershus festning. Og når de gikk at så klarte ikke Kong Olav å dy seg ifølge historien. Da takket for seg og hadde hørt alt det om den fantastiske nye musikken som var skrevet, så kom fra det Kong Olav de berømte ordene. Tusen takk for meg. Selv liker jeg best trekspillmusikk. Nå skal vi høre på signalkorpset. Først er en... Hva var det du skulle spille for noen gutter? Den doble revelje. Og så fortsetter oss herlige ensemble med vakt- og paradesjefens marsj. Vær så god. Chicago, kalt 25 or 64.
nå nærmer seg det vakreste øyeblikket når vi skal spille sammen alle sammen. Men tradisjon tru så har gardemusikken og jeg lyst på å avslutte med et stykke som er viktig for norsk musikk og norsk militærmusikk i det minst, Valdresmarsj. Så tusen takk for oss så langt. Du skal se gardemusikken i en litt annen tapning etterpå. Spille konsert det har vi gjort siden i oktober, men det å skjøre på grusbanen her etterpå, det hadde vi vår debut på lørdagen før påske. Så det er litt mer nervepirrende bak her. Det med varme i trøya på å spille musikk sittende sånn. Dere ser det at vi er ganske trygge på dette her. Men vi krysser fingrene for drillen. Det skal bli morsomt. Valdresmarsj, mine damer og herrer. Thank you.
åpner opp til å bli et veldig kort ekstra nummer, så hvis alle sitter her til ro nå og ikke blir redde, så skal vi prøve noe som hos Ajoper en gang før i det store utland. Det slo veldig an det. Hva gjorde hos det for, blant annet var norske forsvarssjefen den gangen, så gjorde hos det på den måten her, og når hos er ferdig så kom gardesjefen bort opp med, og så prikket han meg i bringa og sa, tusen takk, Eldarsson. Det redder jo gardemusikken for 30 år fremover i tiden. Nå skal vi være like heldige nå. Dette jeg skal spille for dere nå, det er det gardemusikkens største hit gjennom tidene. Den er sett av mange hundre tusen, kanskje million til sammen på nettet. Og det er ekstra glede at dere skal ha inn tre neseodd. Herre, hoingen, væringen, hva er det? Neseoddinger. Haugland. Rese. Kom hit. Skavli. Skavli, hvor er du? Vi så gaten din. Der kom du hit. Gi meg stor applaus til. Hva sa du? Hva er det du har? Mine damer og herrer, takk for oss med Brulemarsj ifra Lødingen. Nesodden har sett, tror jeg. Fellesnummer med alle skolekorpsene, frem av Dianisjar, og blås og stryk i skolenorkestret, og gardemusikken. Og da blir det selvfølgelig, hvilken marsj? Gammel egen marsj. Vær så god, major Nilsen.